Hei sann, Lars Morten her, designersofwall.net. Nå skal jeg prøve å vise dere hvordan dere fjerner en bakgrunn. Litt mer avansert enn standard firkantede objekter som er veldig lett å skjære rundt. Så her nå så skal jeg legge på en annen bakgrunn, som er den bakgrunnen her. Vil jeg prøve å få i bakgrunnen. Og skal vi se om vi får det til da. Det første vi begynner med her nå, det er jo å lage et layer av bakgrunnen. Og den kan vi vel egentlig bare kalle for lemur, siden det er en lemur. Jeg har ikke tatt bildet, jeg fant det på Google. Så ja, jeg tjener jo ikke penger på det her, så det er ikke noe krise. Ok, det første vi begynner med her nå, det er å studere litt rundt. Og vi ser på bildet her at det er en del hår. Som kan være veldig vanskelig å få bort. Veldig mange vil sikkert anbefale Extract. Men jeg har ikke noe god erfaring med det helt ennå, så vi prøver det på en annen måte. Ok, så det første vi gjør her, vi pusser rett og slett ut bakgrunnen. Og da finner vi en brush som er stor nok, ikke for stor, ikke for liten. Det første vi begynner med her nå, det er å pusse ut rundt dyret. Så setter vi, ja, så finner vi først en brush som passer, en størrelse. Og hardness kan vi godt sette til rundt 30. Det ser ut til å gå greit, ja. Og så er det egentlig bare å pusse i vei. Pusse. Ikke over dyret, men så vi får med litt av fargen som er på hårstrå. Og bakgrunnen skal vekk. Det her kan også være mye lettere hvis du har tegnebrett for eksempel, om det kan hjelpe litt. Litt mer støv på hånda. Så er det om å gjøre å ikke gjøre sånn som jeg egentlig gjør. Og det er å, hvis vi ser her jeg har pusset, så ser vi fortsatt det ligger en litt grønnskjær og sånne ting. Men jeg skal egentlig bare vise dere konseptet. Så nå setter jeg ned brush-størrelsen litt, for jeg skal inn i hjørnet her nede. Og så tar vi kvisten vår da. Litt til på den, ja. Det var veldig grønt. Og her kan du også godt bruke et annet verktøy akkurat rundt gren. Hvis det er skarpe, fine kanter og linjer å gå etter. Men jeg velger akkurat nå å ikke gjøre det, siden det er et bilde som er tilpasset web. Som da har mistet veldig mye detaljer og er heavy komprimert. Ok, så setter jeg opp størrelsen litt rann, for å bare få bort resten av lureriet. Tar vi litt opp, så kan vi bruke en giant brush til sist. Og bare for å ha det sagt, så er ikke jeg supernøye nå. Jeg skal, som sagt, bare vise dere konseptet. Hva jeg mener, og ikke hva jeg mener. For jeg mener det her er egentlig helt greit. Nå fikk dere for så vidt greie på hva jeg mener uansett, men
Skal vi se. Nå gjør jeg det vanskelig for meg sjøl her. Der, så. Så kan vi bare sette den hardness til null. Nei, ikke til null. Til 100. Og så kicker vi litt rundt her. Grunnen til at jeg bruker en myk brush når du skal pusse ut det rundt, det er for egentlig å få en litt softere overkant. Så ikke overkant, overgang. Så ikke det ser veldig urealistisk ut. Men vi skal også få det til å se enda mer realistisk ut når jeg bare får pussa bort her. Skal vi se, jeg tar litt ned med en gang, ja, så tar vi egentlig bare pent rundt det pene dyret etterpå. Så fortsetter vi egentlig bare pent rundt med en mindre brush nå, da, vet du. Så setter jeg den egentlig tilbake på 30. Og vi dundrer over her, vi. Tar det litt kjappere, ja. Så ikke dere må sitte her i evigheter og vente. Sånn. Og her som det er ganske klare kanter, her kan du gå over med en mye mindre brush etterpå, og så få mye bedre resultat. Så da satser vi på det her òg. Og som jeg sier, ikke bry deg, ikke prøv å pusse innimellom alle hårstrå, for da begynte du her når jeg begynte guiden, og nå er du her. Så det er ikke noe vits. Bare følg meg. Og vi fortsetter, vi. Rundt nesen. Og nedover kassa på den. Og en annen ting, det kommer helt an på oppløsninga på bildet ditt. Hvor myk brush du må ha og alt det der. Så det er noe du må se an sjøl. Og der begynte vel å bli ganske skarpt igjen. Da tar vi en mindre brush der. Skal vi se. Vi tar enda mindre for å komme til inni kriker og kroker. Kriker og kroker. Får vel ta den der og da. Får vel ta den der og da. Og jeg må først nok en gang si at nå gjør ikke jeg ting så veldig supernøye, fordi det er deres jobb. Jeg lager bare en guide. Og vi pusser rundt, vi. Dere er selvfølgelig mye mer nøye. Da blir det bra. Og vi setter egentlig bare opp og ned brush her, vi. Da fikk jeg litt inn i ermen på den. Ermen, det betyr armen. Jeg vet egentlig ikke om de har arm, eller? Kan lure noen ganger. Jo, de har vel det. Kan ikke si at de har fire ben. Fire stumper. Nei. Det blir feil.
Nå begynner vi å nærme oss, vi. Så det er bare her. Så nå skal jeg begynne å være litt stille, så dere kan følge med på hva jeg gjør istedenfor hva jeg sier. Ta meg litt større, da. Siden det skal være så vanskelig. Mye detaljer, vet du. Sånn, ja. Ser det greit ut her nå? Syns det ble litt Jeg tror nesten vi må være litt sette den litt hardere, jeg. Ja. Jeg setter den på 60, jeg. Ja. Så går jeg over rundt ansiktet på den, siden der er den litt Litt skerp. Det ble litt vel myke overganger her, så nå får dere egentlig bare slå meg hvis dere har fulgt den her helt til nå. Fordi jeg brukte, som jeg ser nå, en altfor myk brush når jeg begynte. Så nå gjorde jeg vel ekstra jobb for meg sjæl og ekstra jobb for dere. Men det er jo fint. Altså, man lærer, vet du. Man lærer av sine feil. Ja, ble det bedre nå? Du er nok enig i det. Sånn. Vi tar resten av pjokken nå, da. Så blir det bra. Sånn, da skal i hvert fall jeg si meg fornøyd. Og som vi ser her nå, så er det jo egentlig veldig utklipt. Så jeg kan jo legge inn bakgrunnen her, så vi ser åssen det blir. Og her ser vi med en gang at jeg har totalbomma på bakgrunnsbildet siden siden månen er bak dyret. Så da får vi egentlig bare prøve å gjøre det beste ut av det. Sette den litt opp, og den er vel rimelig svart. Så nå blir det litt ekstra her. Men vi tar bare en spansken, vi, og tar svart. Og setter hardness på null. Og tusjer egentlig bare på. Så det i hvert fall ser ut som det er en del av bakgrunnen. Sånn. Og da ser vi her nå, hvis vi ser litt nærmere på bildet, så ser det ganske så dumt ut. Noen kanter som blir hardere enn andre, og så videre og så videre. Og her ser vi også at det ligger igjen grønt. Det er ikke så mye jeg gidder å gjøre noe med akkurat nå. Men er du mer nøye og har en bakgrunn som syns, så ikke det blir usynlige ruter hele tiden, så blir det mye bedre med en gang. Så jeg må bare sitte her, jeg. Lage guiden lang. Da begynner det å hjelpe her nå. Ja, begynner det å hjelpe nå. Men da sier vi det sånn, da, at det her får bare være. Ok, nå skal vi over til noe litt magisk. Det vi gjør her nå, vi lager et nytt layer. Og den kaller vi egentlig bare for hår. Jeg glemte nesten ordet. Ok. Og vi passer på at vi har merka layer hår. Og det neste vi gjør, vi går ned på smudge tool. Om ikke smudge tool syns, hvis det er blur tool som er der, så ikke tenk 'å nei, jeg har ikke smudge tool'. Da trykker du enkelt og greit
venstre museknapp ned, holder den inne, og holder over smudge 2, og slipper museknappen. Og da har vi egentlig en smudge her. Og det vi skal gjøre nå, nå skal vi skru av bakgrunnen, og vi skal sette på sample all layers. Det betyr at når du jobber på det laget her, så drar den med seg smudge fra laget som ligger under. Så enkelt og greit her nå, så finner vi en smudge-størrelse som kan passe på det bildet her. Og jeg begynner egentlig med diameter 2. Og vi setter strength til 90, kanskje. Vi får prøve først. 90 passer helt perfekt til å begynne med. Og nå begynner vi egentlig bare å dra ut. Vi tar så langt ut i kanten vi kommer uten å få med noe av fadinga, og vi fortsatt får med fargen av pelsen. Og vi drar noen noen tråder ut. Jeg kan egentlig sette den ned til 60. Det hjalp. Og her er det. Du drar ut, enkelt og greit. Og hår, det går aldri rett opp. Det går egentlig i alle sine valgfrie baner. Så her gjelder det å være kul. Og bare ta det helt på måfå. Strength her oppe, det er hvor lange strekene skal bli. Og størrelsen, det er hvor tjukke hårstråene skal være. Så hvis vi enkelt og greit nå bare setter den til 80, så drar vi ut øra litt der sånn, så han får litt litt hår der, stakkar. Og vi setter på bakgrunnen her nå, så ser vi at han plutselig får hår. Det ser kanskje litt rart ut med en gang, men det er mest sannsynligvis fordi du jobber med det, og for det andre, så er det fordi jeg dro ut alt for mye her. Så vi fortsetter vi med dra ut litt hår her. Og nå så jeg glemte å skru av layer 1, så nå dro den med seg det også. Så vi får bare fortsette uten. Og for å få litt mer liv i hår, skal vi se, jeg kan, vi får bare fly over litt her først, så kan vi, skal ta og vise etterpå igjen. Måten jeg egentlig lager hår på her, det er du trykker, så holder du med seg inne, så tar du den bare sik-sak litt opp og litt til venstre og litt til høyre og sånt nå, så ikke prøv å få helt rette streker. Her skal det gå i kryss og tvers. Hvis du ser på håret ditt, så er ikke det mye rett, så lenge man ikke heter Adolf. Jeg kan i hvert fall ærlig innrømme, og jeg kan si at den jobben her, den vil du ikke ha som fast jobb. Det er sinnssykt kjedelig og utrolig mye jobb. Nå har jeg liksom dunket meg selv i trynet noen ganger da, så men her ser vi i hvert fall det
Jeg begynner å synes litt synd på fyren, eller fyrinna. Det begynner å se rart ut. Men her er det. Det er bare å holde på. Ta masse innimellom. Få mye hår. Skal du ha noen mindre hårstrå, så setter du diameter til 1, og du kan sette den til 90 f.eks. Så får du noen litt lange, veldig tynne hårstrå. Og det her tar sin tid, men det er en utrolig bra effekt. Og du ser her, jeg blir helt loco fordi det er loco. Så en ting vi kanskje skal gjøre her, vi setter den ned til 50 i strength istedenfor, og prøver å få litt kortere hårstrå rundt omkring. Så vidt jeg husker fra i stad, så ja, det der hjalp jo sinnssykt, det òg. Jeg har lært meg et nytt ord i dag. Ja. Sinnssykt. Så vidt jeg husker her, så var det noen veldig lange hår rundt øya på han. Kom noen svarte, lange greier. Så da kan vi prøve å sette den til 90 der. Så ser vi egentlig hvor langt det går, og det syns jo ikke uansett. Men vi fortsetter litt nedover her, vi. Setter den tilbake til 50, siden jeg skal ta på meg alt ansvaret. Jeg dumma meg lett ut med å ha den på 90. Så det blir utrolig lange hårstrå, så han ser ut som en lemur som har vært hos Jan Thomas. Skal vi sjå. Jeg drar egentlig bare ut noe først her, og så drar vi litt russekrull der innimellom. Prøver å sette på bakgrunnen igjen, og det hjalp veldig. Det kan være greit med noen lange innimellom, men sånn som det blir på ryggen her, det ser ut som et flammehav. Så jeg prøver egentlig enkelt og greit å bare pusse ut litt. Det som er veldig genialt med det jeg akkurat har vist dere, det er det at når du lager et nytt layer, og du setter smudge 2 på sample all layers, så kopierer den fra laget som syns. Alle lagene som syns under. Så hvis begge de to står på, så kopierer den. Siden vi bare har hatt det laget her på, så kopierer den kun fra lemuren. Fra muren. Og det som er det mest geniale, det er det at hvis du vil ha bort det du har laga på øra her, så kan du rett og slett bare ta og viske det. Og du kan pusse ut. Og hvorfor det? Jo, det er fordi vi har det på et helt eget lag. Så hvis du lokker lemurlaget nå, så ser vi alt håret ligger rundt her. Og her kan du redigere det. Hvis du vil ha en annen farge på håret, hvis du ja, hvis du syns det bare ble gærent, sånn som det ble på ryggen her, så er det bare å pusse ut. Slå på laget igjen. Passe på at ikke bakgrunnen står på der. Så er det bare å begynne på nytt. En annen ting òg som kan være ganske greit her sånn, det er før du begynner, da. Selvfølgelig. Det er å gå på Edit. Preferences. Så går vi inn på General her sånn. Så nå husker jeg ikke helt hvor det var. Det er derfor jeg gikk inn på General. For jeg ikke husker nøyaktig hvilket valg det var. Så går vi inn på Transparency and Gamut. Eller hvordan man uttaler det. Og Grid Colors her sånn. Den kan vi sette til Dark.
Så da så vi litt mer. Det skulle jeg sagt i første guiden, så jeg får bare minne dere på at jeg ikke er som alle andre. Jeg er litt treg og ikke så flink til å gi korrekt informasjon til å begynne med. Så jeg håper du først ser ferdig denne filmen her før du begynner, for nå er det litt rot. Jeg får vel nesten ta oss og skrive litt under òg. Det hjalp. Nå ble jeg nesten litt glad. Skal dra ut litt hår nedover stumpen på nå, da. Så da var det litt andre veien. Og den ble kanskje for kort. Så setter vi den til 60. Ser på han igjen. Ja, på han igjen. Så husker jeg ikke resten av den sangen. Så ble det nå. Det ble bedre. Så her er det veldig mye prøv og feil, med andre ord. Jeg vet ikke helt om jeg gidder å gjøre hele bildet nå, fordi jeg har en feeling på at dere har skjønt konseptet. Men jeg kan jo bare ta litt til. For det er litt gøy òg. Det er det. Enig i det. Og her ser vi det blir mye mer realistisk med en gang du får på litt hår. Så har vi jo egentlig lyset da, på selve bildet, som ikke er veldig bra i forhold til bakgrunn. Og det er vel mange måter å gjøre det på. En måte det er å trykke Ctrl M. En gang til, ja. Ctrl M. Det funka heller dårlig. Så da går vi på image, da. Adjustments og curves, som er Ctrl M. Så nei, jeg tok ikke feil. Og her må vi selvfølgelig først velge vår lemur. Vi går på image igjen, adjustments og curves. Og her kan vi få det litt mørkere for å få det til å stå litt mer i stil. Har du en farge på bildet, f.eks. om det er blå himmel, som jeg godt kan bare sånn fort og gæli prøve å feil som jeg fort og gæli kan prøve å lage. Her, ja. Litt blå himmel bak her. Så lager vi rett og slett et nytt layer igjen. Og vi velger gradient 2. Vi trykker på gradient 2. Og første fargen, den velger vi som blå. Da kan vi bare finne en blåfarge som går i ett. Og den kan være Kan jo ikke være hvit. Opacity setter vi til 0. Så det vi gjorde her nå da, det var å trykke på den øverste. Så setter du opacity. Da betyr det at den går i blå og ut til intet. Nå går den fra blå ut i hvit. Setter opacity ned til 0, så går den fra blå og ut til 0. Og vi trykker på OK, vi. Så tar vi en gradient og drar den opp. Og her har vi perfekt effekten. Nei, vi har ikke det. Og nå er det egentlig bare å sitte og blende litt. Så kan du se om du finner noe som kanskje kan gå. Og den gjorde litt. Det er vel for å få litt lik farge, bare. Men ja, nå har dere i hvert fall sett hvordan man lager hår.
Det er en effekt du kan bruke på mennesker, du kan bruke den på dyr. Du kan sikkert bruke den på kinesisk nakenhund. Uten hår, altså. Hvis du vil lage hår. Og du kan bruke det til gress. Alt som er litt organisk, går det an å bruke det på. Litt kul effekt. Grei å kunne. Litt morsom. Og ikke minst litt profesjonell. Så får jeg ønske dere lykke til. Så vil jeg gjerne se noen resultater hvis noen vil prøve seg. Så får jeg ønske dere lykke til, og velkommen tilbake til designersball.net, som har vært halvdau i bortimot et år. Fordi jeg har endt opp med en del nytt kamerautstyr og litt mer sånn kruseduller og morsomme ting. Så jeg har hatt litt andre ting å stri med. Men dere får ha det morsomt med Photoshop og nyte bildet av det helt ufattelig dårlige resultatet som jeg klarte å prestere å få til.